Ladies and gentlemen, please welcome Urbani Totninger Shugi Alo. Gustav Nilsson. Howard Gestwang. Ida Marie Ringrud. Dette her, det historien om en allsidig gromjente og noen talentfulle unge menn som ville få 20 000 totninger til å le mer eller mindre samtidig. Som dere kanskje ser, så har vi pyntet oss litt ekstra nå i år, og det skyldes jo rett og slett at vi har et femårsjubileum, så vi synes det grunn til å feire litt. Og vi har også flere gode grunner til å feire, for jeg har, som vanlig, holdt om å si, servitt far til en ny datter! Jo, jo! Ja, jeg føler jeg har litt grunn til å feire, jeg også. Vi har faktisk vært hoppes med jente et helt år. Gratulerer, Gustav. Selv om jeg er samme jente. Oi, sånn. Og jeg har kjøpt en ny grasklipper. Gratulerer, Sverre. Og jeg har faktisk vært i... Ferdig med 11. semester på medisinstudiet. Bra, ja. Bra, ja. Men helt seriøst, altså, jeg har faktisk vært i gravid. Oi. Oi. Det veks en baby inn i her, så lett og lite som en fjær. Selv om man får noe grådig mye dessert. Trøtt og kvalm og mangler futt, har bekken løsning uavbrutt. Men først var det godt i to minutter. Ja, altså det varte jo litt lenger enn i to minutter. Det var i hvert fall to et hert. Gravid, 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 gravid. Snart kommer det vakre skriket fra et knøtt. Gravid, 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 gravid. Når gromjenta til gromjenta blir født. Gravid, gravid. Tenk på det, folkens, jeg skal bli mamma. Det noen som kan å strikke? Ja, det jeg som er Sigge Lindeberg. Og det jeg som er pedagogisk leder på Toten Montessori-skole. Og det jeg som leder samarbeidsutvalget som skal vurdere om det grunnlag for en kommunesammenslåing i distriktet vårt. Ikke det spennende? Så har det kommet et postkort fra Arnulf Høggern Paulsen fra Vasselina Bilopphøggers. Og han har følgende kommentar angående kommunesammenslåing. Helst ikke. Så har det også kommet en nok så krasse mail faktisk fra kommunalminister Liv Signe Navarsete. Og hun skriver jo som vanlig på nynorsk, så jeg skal lese det slik det står. Hun har stendet på høvdet både dag og natt for at alle velger at den skal være fornøyd. Og både de som er for og de som er imot en kommunesammenslåing. Og finner seg ikke hjertet for kjapt. Går du på leis, går du på kapp? Nå har jeg hørt deg også. Noe så dum. Det skulle liksom de seg ut. Hvis jeg hadde pakket baggen og tunga, og så ført dem bort på ringruta. Og sendt dem fra Krabi til Kapp. På leirskole i hel vike. Jeg hadde ikke gått an. Jeg har jo ikke noen unger. Totendialekten er jo veldig, veldig koselig. Og det har vi fått vise i løpet av disse fem årene. Blant annet meg et utdrag fra Snikker Andersen. Hva vil du ha for noe? Sa han at den minste nissegutten som stod og var skjennert og hadde tre frengner på nåsen. Vet ikke. Sa minstegutten. Å jo, han vet det nå. Han visste det før i dag. Bare si det, da. Ma, sa om andre unga. Snurrebass, sa værselenissen. Og der skal du jo med meg få. For det blir jo noe helt annet med Snikker Andersen på, for eksempel. Ja, nordlending. Hva vil du ha for noe da? Samt den minste nissegutten som står versjonert av tre frengene på nasa. Vet jeg faen! Sa grunten. Å jo, da den forbannet hestkuken han vester nå før i dag. Bare si det da. Masa de andre ungen, vet du. Snurrekuk! Sa grunten! Å steke tisje og gammel eller klokk opp i gammel ræva! Det skal du få! Det er lett å se at dette blir suksess. Hva det gjør
Ida er jo fantastisk talent for en ung dame på mange områder. Hun synger jo som en... Så synger hun utrolig. Og veldig morsom, frodig, i ordets beste forstand. Det er mange av oss urbane totninger som har bakgrunn fra TenSing og fra andre kristne miljøer, så sånn sett er det jo tilfellig at vi endte opp som urbane totninger, i stedet for at vi endte opp i Frelsesarméen. Frelsesarméen har jo lange og stolte tradisjoner i Norge, og bestemoras Gustav var faktisk med i Frelsesarméen på 60-tallet. Og på den tida, da hørtes de jo gjerne sånn ut. Han er min sang og min glede. Mens i dag så høres det jo mer sånn ut. Han er min sang og min glede. Så musikalsk har det vært en enorm utvikling i Frelsesarméen. Nei, det har kanskje ikke det. De liker veldig godt å synge denne sangen her, da, men vi tror jo da at hvis man hadde klart å variere låta litt mer, så kunne de nå ut med budskapet til litt nye grupper, og de kunne klare å få enda mer penger i gryta. Så vi skal nå komme med noen tips til Frelsesarméen. For eksempel, for å fenge de yngre, den såkalte idolgenerasjonen, så kan det være lurt å ha med noen som kan imponere med en herlig sangstemme. Makan! Hvem er du på denne? Aune Sand! Selveste Aune Sand! Ja. Å, for en fest er det å være her på Kapp! Denne deilige bygden som har drapert seg selv i den nydeligste Timotei! Når jeg ser på deg, får jeg lyst til å presse sel ned i isråket. Jeg får lyst til å hamre min messingnagel inn i en ungbjørk som bladene dirrer. Jeg får lyst til å dundre mitt melkesprengte sverd ned i den karrige tue. Jeg får lyst til å harve over din upløyde mark med en nyslippte jå. Så forglemmer jeg og Timotei suser til alle kanter. Jeg får lyst til å valse inn i hengemyra. Så... Er du så interessert i jordbruk? Hadde jeg nesten ikke trodd om deg. Men du må bare si fra, for jeg har jo noen prosenter nede på Lena Maskin. Ja. Hvis du skulle hatt noe bedre utstyr. Var det harp du var mest interessert i? Går det greit med noe brukt, eller? Små gryter av store ører. Da er du veldig nærtagende, Kåre. Kom også, gå ned i leiligheten. Må du huske på at mor er over 40 år, altså. Har behovet her på høydene nå, vet du. Og sette opp pell deg for helvete. Langt unna damas, Johan. Who am me? El Johan, sier du. Jeanette er mi! Glem du! Jeanette er mi! Du er mi, Jeanette. Jeg blir altså så lei at jeg var så populær. Det minnes at alle vil være kjæresten av meg, hva sånn? Sikkert ingen som har lyst til å høre at jeg synger en sang, for eksempel. Du er som oss. Jeg er som deg. Vi er helt like. Vi er helt like. Det spiller ikke noe rolle hvordan du er ifrå. Urbane Totninger 2011 ble spilt 43 ganger for fullt telt. Showet ble sett av 20.300 publikummere. Og hvis noen fremdeles skulle være i tvil, jo, totninger, de kan le. For alle folk er akkurat som deg og meg, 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 meg.
kjære vene. Ja, og så blir filmet i bar overkropp og greier. Det var kjempemoro. Ja, kjempemoro og nok fest. Vi kommer! Moro, moro. Nå er vi her. Nå er vi her. Adrenalin høy og dette er moro. Dette er det beste som er. Nå skjønner jeg hvorfor jeg bare slik.